til Hakten Media. Denne sommeren så har jeg intervjuet noen venner som har kommet innom på besøk og spurt om hva de syns om Sogndal. Hva jeg syns om Sogndal? Dere har liksom ikke fashion akkurat da. Dere går med turbukser og anorakker og... Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si. Dere går med det overalt, liksom treningstøy på senteret. Liksom, herregud, det er ikke fashion, liksom. Hallo igjen, jeg heter Lars, jeg er fra hovedstaden, vet du, Bergen. Og jeg er værmelder da, og ærlig talt så synes jeg det er veldig lite regn her i Sogndal. Alt for lite, faktisk. Og så skjønner jeg meg ikke helt på alle folkene. Sier det er så fint i fjøret, og jeg skal dra og kjøpe til fjøret. Men jeg drar til fjøret da. Så ser dere en død krabbe. Hei, jeg heter Sigrid, og jeg er barnevakt. Jeg synes Sogndal er en kjempefin plass med mange søte barn. Men jeg har hørt det er litt få barnehager, så da kan jeg komme og flytte hit. Og så blir jeg nok verdensberømt barnepasser, så... Hei, Bob, og jeg er ikke så glad i naturen, for å si sånn. Ja, jeg skjønner jo at alle her i Sogndal er så glad i å gå på tur og gå på ski, men... Ja, jeg synes nå naturen er best på TV, da. Ja, det... Hallo, jeg heter Ragnhild, og jeg er 3 år. Og jeg har faktisk hørt at noen kaller plassen her for saftbygda, og det er ikke bra, fordi jeg liker ikke saft, jeg liker bare brus. Og jeg har også hørt at det her er, har de rød julebrus. Ikke brun, men det er rød julebrus. Og det er ikke bra, fordi rød julebrus er blød. Det er akkurat som at de skulle hatt påskebrus. Som er grønn i stedet for gul. Det går ikke an. Hei, jeg er Ola. Jeg er fra Førde. Og jeg synes nå det er litt rart med Sogndal. De skal liksom forgude og... Ja, forgude e-sports. Nå er det liksom helten deres. Den store helten i skinnende rustning. Men jeg ser det ikke. Han var jo kriminell. Han brøt seg ut fra fengsel. Og ja, han stjal. Han stjal masse, og jeg er helt sikker på at han murder folk også. Ja, det er han også sikker. Så, men ja, det er jo fine damer, skjønner dere da. Så hvis du vil hukke meg opp på Tinder, så kan du gjøre det. Jeg er Ola-53. Så ja, kan du gjøre det. Peace out. Hei, jeg er Frank, og... Som dere sikkert vet, så er Sogndal veldig kjent for fotballen sin. Og jeg kan ikke skjønne hvorfor, fordi det er bare mange folk som driver å springe rundt etter ballene sine. Og prøve å sparke ballen i mål og få 3 poenger der. Det er helt barbarisk. Det eneste sportene som er skikkelig sporta, det er tennis og golf. Jeg tror ikke man engang kan kalle fotballen sport. Hei, jeg er Olga, og jeg har noe viktig å fortelle. Og ja, jeg synes det er galskap hvor mange som driver med toppturer og puddersnø og fjellskrenter. Nei, jeg synes det er helt forferdelig. Kanskje det bare er litt normalt. Når man går på ski, så er det langere enn man går på, sant? Man går jo ikke på slalom eller kanon. Når man går på ski, så er det langere enn. Det er det.